Ja, det er en glede å ønske velkommen til dette webinaret organisert av Konsortiet for forskning på terrorisme og organisert kriminalitet. Dessverre noe på overtid, men det tar vi igjen. Og mitt navn er Truls Sønnesen, og jeg er forskningsleder ved Forsvarets forskningsinstitutt for terrorismeforskningen. Og FFI, Forsvarets forskningsinstitutt, er da en del av, sammen med NUPI og Sjurex og Politihøgskolen, som til sammen da utgjør dette konsortiet. Og dette blir vel det siste arrangementet konsortiet har før sommeren, og det er jo ikke et spesielt lystig tema som vi skal ha om i dag på dette arrangementet. Temaet er da bruk av selvmordsangrep blant opprørs- og terrorgrupper, særlig da mer spesifikt på hvordan IS, eller den islamske staten ISIL, har utviklet og brukt særlig spesielt selvmordsbombere til en industriell skala. Og så kan vi også se litt på hvordan andre grupper har brukt selvmordsangrep, eller kanskje ikke brukt det, hvordan dette har spredt seg. Og til å svare på dette spørsmålet, så har vi da vært så heldige å ha fått med oss Ellen Tvetterås, som er doktorgradsstudent ved Institutt for politikk og internasjonale relasjoner på Oxford University. Hun er også tilknyttet FFI. Og det hun skal presentere i dag er basert på hennes doktorgrad, eller som hun er avslutningen med, hvor hun undersøker hvorfor selvmordsangrep i hovedsak ble brukt av islamistiske eller jihadistiske grupperinger. Og forskningen hennes er basert på feltarbeid i Nord-Irland, Irak og i Palestina. Og foredraget baserer seg også på en nylig publisert artikkel som Ella fikk ut i Studies in Conflict and Terrorism og Under the Hood Learning and Innovation in Islamic State's Vehicle Industry. Så da, Ellen, da overlater jeg ordet til deg, så vær så god. Tusen takk, Truls. Da bare deler jeg presentasjonen her, skal vi se. Ja. Som sagt av Truls, mitt navn er Ellen Tvetterås, og jeg er doktorgradsstudent på Universitetet i Oxford og fokuserer på selvmordsbombing. Mer spesifikt, hvorfor selvmordsbombing ikke har blitt brukt av et bredere spektrum av aktører. Og i dag så tenkte jeg å ta dere generelt inn i bakgrunnen på avhandlingen jeg holder på med å se på tre hovedting. En, selvmordsbombing, er det en god idé? Hvorfor burde det spre seg til et bredere spektrum aktører enn det det har gjort? To, hvordan strukturerer du en bærekraftig selvmordsbombekampanje? Er det mulig å bruke uten at organisasjonen imploderer? Dette er da basert på feltarbeidet i Irak. Og tre, hvorfor har teknikken ikke blitt brukt av et bredere spektrum aktører? Hovedsakelig basert på feltarbeid i Nord-Irland. Ja, så siden vi er litt på ettertid, så tror jeg bare vi hopper rett inn i det og ser på selvmordsbombing. Hvorfor er det en god idé? Selvmordsbombing kan vi definere som en kategori av angrep der døden til gjerningsmannen er nødvendig for at angrepet skal lykkes. Det er debatt rundt denne definisjonen, men denne er den som er ryddigast uten at det går inn i intensjonen til gjerningsmannen. Noe som gjør at selvmordsangrep hovedsakelig består av angrep med bruk av eksplosiver eller store kjøretøy. Det er sagt å ha en rekke taktiske og strategiske fordeler. Taktiske fordeler som blir nevnt av gruppene selv er at det gir en fordel i asymmetrisk krigføring, der de har mye mindre ressurser enn staten, fordi selvmordsbombing da kan gjøre større skade enn andre angrep. Studier på empirien på dette viser at det stemmer i så måte at det er dødeligere enn konvensjonelle bombeangrep, og det har større grad av suksess mot militære og politistyrker, det som blir kalt harde mål. Strategiske fordeler som har blitt identifisert er hovedsakelig at det viser en større grad av commitment i gruppene, som gjør at de kan få en større andel av befolkningen bak seg, fordi de fremstår som de mest dedikerte grupper som kjemper for deres sak. Dette er et argument som ble gitt av Bloom i 2006, mener jeg. En annen fordel som har blitt pekt på av Robert Pape er at det er spesielt godt å bruke mot okkuperende makter, få de til å forlate landet. En annen strategisk fordel som har blitt pekt på i mer nyere tid, er at selvmordsbombing har fått en symbolverdi innenfor salafi-jihadistisk symbolnettverk, der det å bruke det i seg selv, selv om det kanskje ikke har en taktisk fordel eller strategisk, viser at du tilhører den type grupper, og da gjør at du kommer inn i et nettverk der du kan få en rekke fordeler som materiell hjelp, etc. Så det blir på en måte signal om tilhørighet.
Begge typer fordeler er utledet av angrepsstatistikk, og det kommer jo med sine problemer. Definisjonen av variablene, for eksempel harde mål, har blitt kritisert. For eksempel er det vanskeligere å angripe en israeler enn det er å angripe en politi i Egypt, hvordan definerer harde mål. Suksess, er det suksess definert med det ut ifra i stor grad selvmordsbomber hjelper grupper å oppnå sine endelige mål, for i så fall så har det sjelden hatt stor suksess. Eller definerer vi det som om målet til opprørsgrupper egentlig bare er å fortsette å eksistere. Og der i nyere tid har det vist at det selvmordsbomber hjelper med det. Så det er også kritikk av datagrunnlag, for eksempel det jeg nevnte om Bloom, som argumenterer for at det er en strategisk fordel for at du får publikum binding. Hun har blitt kritisert for at du brukte bare deler av datagrunnlaget, så at det er nok ikke nødvendigvis stemme. Og så er det en annen problem at noen for eksempel mener at konklusjonen bare er feil, så den strategiske fordelen med at du får andre stater, okkuperende makter, til å forlate landet, det stemmer ikke gitt den dataen vi har i dag, selv om det kanskje stemte når Pape skrev det i 2005. Ja, det er jo sånn som skjer når du har et statisk syn på et dynamisk og innovativt fenomen. Det fører til at du får utdaterte forklaringer relativt fort, fordi grupper bruker taktikken på en måte. Så møter de nye utfordringer, så begynner de å bruke det på en annen måte, som gjør at de forklaringene vi hadde før ikke nødvendigvis gjelder. Dette er et ganske kjent problem. Men det vi kan si er at opprørere opererer med kalkulert risiko basert på den ufullstendige informasjonen de har der og da. Så på forskjellige tider så har noen selvmordsbombing virket som, og noen ganger faktisk vært en god idé. Av forskjellige grunner. Så det er vanskelig å si at selvmordsbombing er definitivt alltid en god idé på grunn av disse grunnene. Det er kontekst. Det har avhengig av kontekst. Kjedelig svar, men ja, er selvmordsbombing en god idé? Det kan være det. Et annet relevant spørsmål er hvordan opprettholder en organisasjon og lære fra en taktikk der døden til angriperen er nødvendig for at oppdraget skal lykkes. Hvordan klarer en å drepe en stor andel av egne menn og kvinner uten at organisasjonen blir skadet på andre måter? Og det her vi ser på, jeg har sett på IS som et eksempel på bærekraftig selvmord. Selvmordsbombing. Dere er kanskje kjent med ISIS sin selvmordsbilbombeindustri, som begynte i 2014. Da det skjedde et markant skifte i antall type biler og funksjonen selvmordsbiler hadde i repertoaret til ISIS i Irak. Som dere ser unna, så var det antallet gikk veldig opp. Hvis dere ser fra 2003 til 2010 var det 108 utført av AK i Al-Qaida Irak og Islamsk staten Irak. 2003 til 2010 alle grupper i Irak var 776. Mens IS alene i Irak mellom 2014 og 2017 utførte 1023. Dette er basert på tall fra GTD, så de er feil. Og det vi kan si at det kanskje de sier noe relativt i forhold til hverandre, så vi ser en økning. Men erroren på estimatet har nok ikke vært stabil over tid. Så dette gir oss ikke noe nøyaktig bilde på bruken i irakisk kontekst, men det er nok ganske sikkert å si på det, basert på dette og på andre kilder, at IS brukte det mye mer hyppig. Og her ser dere unna hvordan en vanlig, helt ned til venstre, selvmordsbil så ut i Irak før 2014. Det var typisk en helt vanlig personbil, mens etter 2014 så begynte de å sette på jernplater for å være mer robuste i møte med konvensjonelle militære styrker, der bilene da fikk en mer artillerifunksjon. Så ble sendt inn i forkant av bakkestyrker for å myke forsvaret til fienden. Funket dette? Ifølge propagandaen, ja. Ifølge irakiske militære, delvis. De møtte jo på samme utfordringer som en gjør, at når de begynner å feste på plater, så begynner irakiske militære å bruke større våpen imot. Jeg så jo på hvordan denne selvmordsbilbombeindustrien var organisert.
utførte 13 intervjuer i Irak med etterretning, soldater fokusert på å kontra disse bilene, minerydder, ingeniører, leger og fabrikkarbeider. Og tilgjengelige primærkilder som finnes i åpne og lukka kilder. Hvis dere vil lese veldig detaljert om hvordan IS innhentet, distribuert og prosessert angrepsinformasjon, så kan dere lese artikkelen som Truls nevnte. Jeg går ikke inn i detalj på det i denne presentasjonen, for det tar for lang tid, men på det korte svaret er hvordan de organiserte det, er de oppdelte arbeidsprosessen, og de hadde veldig streng arbeidsfordeling. Dette skjedde innenfor Division of Soldiers for deres del, som hadde ansvaret for 5 hovedpunkter. Ledelse av krig, opplæring av personell, koordinering, grensepatruljering og planlegging og forberedelse til militære operasjoner. Dette er da basert på dokumenter som dere ser her til høyre, ISIS Files og arbeid gjort av Craig Whiteside, som ble gitt ut i fjor. Det er 5 avdelinger som var med og styrte på disse ansvarsområdene. Det var hovedkvarteret, administrativ avdeling, logistikkavdeling, spesialavdeling og HR. For selvmordsbombing så var hovedkvarter, logistikk og spesialavdeling spesielt involvert. Og måten ser dere her. Og dette er på en måte eksemplifiserer hvordan grupper organiserer selvmordsangrep bredere. Selv om dette var på en mye større skala enn mindre grupper gjør det. Så det dere kan se er at det er delt inn i 3 deler. Du har typisk logistikk og tilrettelegging, typisk utført av etterretning og produksjonsavdelingen i IS. Koordinering og planlegging foregår på koordinator- og ledernivå. Og så har du utførelse av angrep som foregikk i martyreavdelingen, Katawat al-Istishahedin. Trikset er jo å bare begrense de som har skal dø til martyrbrigaden og beskytte de andre som jobber i produksjon og transport og etterretning og ledelse så mye som mulig. IS var i stand til å gjøre dette på grunn av at de hadde territorium, og de gjorde det veldig bra frem til 2017 når de mistet kontroll over Mosul. Så den skalaen vi ser i IS, det er jo ikke realistisk for de fleste grupper å få til, men prosessen har blitt gjort av innenfor små terrorceller, men de deler typer av arbeidsoppgaver på samme måte. Så er det mulig for de fleste grupper å utføre selvmordsangrep fra et organisasjonsperspektiv? Ja. Kanskje ikke med selvmordsbiler, men med selvmordsbelter. Hvis de kan, for eksempel en gruppe kan lage en VBID, bare en vanlig bilbomba, så går jeg ut ifra at da er de i teorien i stand til å lage selvmordsbilbomba. Samme med hvis de kan lage IED, så er det et kort steg til å lage en selvmordsbombevest. Så hvis selvmordsbombing i teorien har en rekke fordeler, og de fleste organisasjoner nok er i stand til å utføre dem hvis de vil, hvorfor har det ikke blitt brukt av et bredere spekter aktører? Og siden jeg ser mye på negative caser, så er det jo viktig å gå gjennom den eksisterende litteraturen og se hvordan det forklarer de casene jeg ser på. Og det gjør jeg her i diskusjon med 14 irske republikanere som jeg snakket med i fjor, for det var et ganske påfallende overlapp med det litteraturen sa og begrunnelsene som de folk jeg snakket med i Irland ga selv. Eller det jeg ser på som den mest grunnleggende faktoren som må være til stede for at en gruppe skal i det hele tatt vurdere ut fra et selvmordsangrep, er at de må vite at det er en mulighet. Dette er også et grunnleggende kriterium i social movement theory, som egentlig sier at du må ha informasjon, grupper må ha informasjon for at de skal for at en taktikk skal spre seg. Og dette kan skje relasjonelt, sånn direkte fra person til person, det kan skje gjennom media, eller det kan skje gjennom tredjepart, altså relasjonell, ikke relasjonell og mediating. Når jeg bare snakket med IRA, så de på øverste nivå, de visste veldig godt om selvmordsangrep fra 1983 og fremover, etter Hezbollah brukte det mot amerikanske styrker i Beirut. Det var ikke tilfelle for de som var lenger nede i organisasjonen. Det var en fyr som jeg hadde en sånn der, et
et spørreskjema for å bare få vite om hvor aware de var om grupper i andre land. Spurte om Hamas, og han trodde, han trodde det var hummus. Så det varierte veldig. Men hovedsakelig det som er viktig er at de på ledernivå visste at det var en mulighet. For i en hierarkisk organisasjon som IRA, så er det jo de som tar avgjørelsene. En annen vanlig forklaring som også ofte kommer opp i samtaler med folk, er at det er ikke aksept for det de fleste plasser. Så taktikken er bare fremme at enten av kulturelle grunner, av religiøse grunner eller samfunnsmessige grunner. Og det så jeg også. De fleste jeg snakket med snakket om martyroperasjoner som noe som skjer andre plasser i verden, som ikke er en del av vår kultur. Sånn som han her mente at martyr operations were not a part of our psychology. We believe the use of suicide bombs would have resulted in the cost of public support, and they would not have been acceptable to the general population. And the things we would have been involved in, like we would have looked at Tom Barry, who faced the British 100 years ago, and we wouldn't have seen ourselves doing very much different than from what those guys were doing. Så de ser på en måte voldstradisjoner som har utviklet seg, og mener at de er veldig, de ser tilbake på sin egen fortid og drar inspirasjon fra det, mens de da går ut ifra at grupper i Midtøsten gjør det samme. Og antakelsen er her at selvmordsangrep er mer forankret i noen kulturer etc. enn andre. Men det er en veldig problematisk antakelse. Det skaper taktikker og spres ofte på tvers av kulturer, religioner og så videre. Med, i selvmordsbombing så kan du se det med at for eksempel LTTE begynte å bruke det på sent 80-tall, tidlig 90-tall. Og når Hezbollah begynte å bruke taktikken i 1983, så var det helt uventet for de som jobbet på bakken i Libanon på den tiden. Som dere kan se her i intervjuet med PX Kelly, som var høyt oppe i marinen på 80-tallet, kom angrepet helt uventet på. Så this type of kamikaze assault is unprecedented in the experience of Lebanon. The French commander, a man of significant experience in counter-terrorism operations, said, "Never in a million years would I ever have expected this kind of threat." Og i dag er jo det noe som høres rart ut, og det som også ser litt rart ut, er at de bruker referenser som kamikaze assault for å beskrive martyroperasjoner. Men det viser jo bare at dette er noe som har blitt normalisert i Midtøsten over tid. Det var ikke det når det først ble brukt. Så spørsmålet da er egentlig hvordan blir en martyrkultur, som da i dette tilfellet Hezbollah og Shia-Islam hadde, om til en selvmordskultur. IRA har jo også en martyrkultur, men det gikk ikke over til selvmordsbombing. Andre eksisterende forklaringer ser på gevinst. Jeg hadde ikke egnet organisasjon. Ofte blir det fokusert på at det er moralsk feil å drepe sivile, og selvmordsbombing blir ofte brukt av sivile. Dette er et argument som også går igjen i litteraturen. Problemet er at du projiserer da bakover hvordan selvmordsbombing ble brukt i en periode, og bruker det til å forklare hvorfor du ikke gjorde det 10 år før. Som jo er problematisk. Det andre er at du slår sammen målvalg og taktikk. Som sagt, det første angrepet, Hezbollah 1983, det var mot amerikanske marinestyrker, så det var et hardt mål. Noe som for eksempel for IRA burde appellere veldig. Men da kommer vi til neste case da, som er at igjen, det hadde ikke gagnet organisasjonen, fordi at det hadde ikke, det funket ikke, det hadde ikke overbevist myndighetene om noen ting som helst. Og det var en som mente det at, selv om du kunne fått noen til å ha gjort det, som han mente de nok kunne, så hva skulle du bruke det mot? Det var 100 baser, britiske baser i Irland for eksempel, Nord-Irland. I Beirut var en helt annen kontekst, det var en fremmed makt som drev okkuperte. Så å sammenligne det blir litt sånn epler og pærer, for i Irland så har du the unionist community, de bor der fast, det blir ikke det samme. Det som er interessant da, er at dette ser jeg på som en veldig negativ innstilling. Det møtte jeg veldig ofte i Irland, negativ innstilt til taktikken. Men når du ser på palestinske kilder, så er det veldig annerledes. Et angrep som ikke er veldig kjent fordi det ikke skjedde, men plottet, det ble forhindret på dagen det skulle skje. Sent 80-tall, 86 eller 88, jeg husker ikke helt. Skulle bli utført av Itaf Olian.
Og hun beskriver sånn: After the training in Lebanon, hun trente der, I returned to the occupied territories. And in 1984, I began asking the Islamic Jihad brigades about carrying out a martyrdom operation, like the one that succeeded in Lebanon. So de òg så på dette, og så på en måte eksempelet. The type of operation had a strong effect, and they, the leadership, agreed to it. Så i stedet for å på en måte se problemet med at ok, jødene de sitter veldig fast, det er ikke det samme som en fremmed okkupasjon, som amerikanerne da var i Libanon, så har de en mer positiv innstilling og ser at ok, dette har kanskje potensial. Så da begynte de å planlegge den. De skulle angripe en politistasjon, mener jeg, i Jerusalem, men bilbomber ble oppdaget samme dag, og det ble forhindret. Så det er en variasjon i innstilling her som ikke lar seg veldig lett forklare basert på eksisterende litteratur. Så det evner da. Organisasjoner har ikke ressurser, infrastruktur, ekspertisen eller frivillige. Som vi så på eksempelet med IS, det krever jo en god del ressurser og infrastruktur potensielt for å holde på med spesielt selvmordsbilbomber. Og en må jo ha ekspertise innenfor eksplosiver. Men som jeg nevnte tidligere, hvis du kan lage en bilbombe og du kan lage eksplosiver, så er det en relativt kort vei, sånn teknisk sett, til å utføre en selvmordsbomb. Frivillige, det er en annen ting, og et argument som for eksempel har blitt brukt for både hvorfor det ikke har blitt selvmordsbombing, ikke har spredt seg til Latin-Amerika og til Irland, er at de hadde ikke noen som ville ha utført det. Når jeg snakket med dem, når vi kom litt inn i samtalen, så pleide jeg også å spørre, hadde du gjort det, eller kjenner du noen som hadde gjort det? Og det var flere som sa at de hadde gjort flere som sa de hadde gjerne gjort det selv, men de hadde ikke latt sønnen eller døtterne sine gjøre det. Og at de kjente andre som nok hadde gjort det hvis de ble spurt, men de ble aldri spurt. Så det var en her som nevnte at de tenkte på det rett etter The Hunger Strikes, with regards to Maggie Thatcher, about strapping on explosives and getting over to Maggie Thatcher. Men igjen, de trodde ikke det kunne lykkes uten å drepe sivile, så det var på en måte grunnen de ga til at det ikke var aktuelt, og de prøvde jo å ta knekken på henne uansett med en vanlig bombe. Men det med at du har frivillige, det er veldig komplekst, og hvordan grupper får folk til å utføre selvmordsbombing, det varierer både mellom steder og over tid. Eksempelet er Japan, når de begynte sin kamikaze-program, det var jo ingen i hæren som meldte seg frivillig til det, for eksempel. Det er jo et tidslag mellom for eksempel hva tid Hizbollah brukte det i 1903, og hva tid islamistiske grupper begynte å bruke det på 90-tallet, og LTTE, som tyder på at det må på en måte en holdningsendring til før folk enten er villige, eller organisasjonen er villige til å spørre. Så, bare for å ta de forklaringene som er, de er gode på å forklare hvordan taktikken sprer seg når det har fått lokal forankring, når det er akseptert som en form for vold. Men de forklarer ikke hvordan det blir forankret i utgangspunktet. Og hvorfor er forankring viktig? Det er viktig fordi grupper har en interesse av å opprettholde et visst image og et visst rykte, både som for å holde organisasjonen i sammen. En vet jo når det blir for store uenigheter innad i organisasjonen om identiteten og ideologien, så er det større sjanse for at den splittes. Og de har jo en interesse av å holde seg innenfor normene til samfunnet de opererer i, fordi de er avhengig ofte av støtte fra befolkningen. Det avhenger jo av grad av territoriell kontroll. Men generelt, selv når de har territoriell kontroll, så er det en fordel å ha befolkningen på sin side. Det skaper i hvert fall mindre problem. Men uten å forstå hva som trigger en forandring, en slags sånn lokal rettferdiggjøringsprosess, så er det vanskelig å forstå hvorfor selvmordsangrep ikke spreder seg til flere aktører, som for eksempel IRA. Sånn som teorien er nå, så går den jo ut ifra at jo likere en gruppe er til de som først brukte det, for eksempel Hizbollah da i 1983, som på en måte ble en modell for potensialet til angrepet, jo likere de er, til mer sannsynlig er det at grupper kommer til å bruke det, fordi da har det blitt rettferdiggjort innenfor den konteksten, og da er det mindre jobb for de å gjøre. Og til mindre like de er, til vanskeligere er det, til mer går det ut ifra at det ikke faller innenfor normene til det samfunnet.
Problemet er at det er variasjon. Jeg har bare satt opp en rekke grupper her som jeg synes er spesielt interessante, fordi de, vi vet at de visste om selvmordsangrep, vi vet at de hadde ekspertisen, vi vet at de hadde en martyrkultur, så det er liksom mange ting som gjør at de er interessante å sammenligne. Men du ser til venstre på de som har høy attributtlikhet, så har du Palestinian Islamic Brigade, Palestinian Islamic Jihad, Egyptian Islamic Jihad. Forskjellen der er jo sunni-shia. De begynte å rettferdiggjøre selvmordsangrep på 80-tallet, brukte det på 90-tallet. Men så har du andre som egentlig er nok så likt like, like at det er likhet, men ikke brukte det på 90-tallet. Som da er grupper i Afghanistan som hadde en veldig etter hvert utviklet martyrkultur for martyrdom. Og MILF, Moro-muslimene i Filippinene, som også var et sånt historisk eksempel på muslimer som brukte selvmordsangrep mot kolonimaktene for 200-300 år siden. Så du klarer ikke å forklare variasjonen basert på de gruppene der. Og samtidig, hvis du har lav attributtlikhet, så har du LTTE som valgte å bruke taktikken, mens du har andre, sånn som IRA, ETA, som da valgte å ikke gjøre det. Så det er liksom en variasjon her som jeg lurer på da, hva er grunnen til dette. For å forklare det, så ser jeg på teori om referansegrupper, prestisje og beundring. I psykologi og studier på forbruker behavior, norsk, så har han funnet at personer og grupper har en tendens til å imitere de de streber etter å bli som, de kaller det aspiration groups, og de føler seg like som, membership groups. De som folk ønsker å bli som, de har blitt sett på som å ha en grad av prestisje. De har, gjør handlinger, objekter eller reaktører med en sterk tiltrekningskraft for andre, og sett på som noen som har høy status. På grunn av noe de har fått til, eller historien til for eksempel objektet, eller ja, bare statusen en aktør har, for det kan være x antall grunner. Så har du beundring, som typisk skjer på de som ser på folk med prestisje, blir beskrevet som en blanding av positiv undring og en følelse av mindreverdighet. Så du ser på noen som på en måte det du kunne vært, men ikke er enda, men du har håp om å bli. Dette er grunnet i sosiologiske teorier om forbruk og mote. Så kanskje noen av dere er kjent med for eksempel Torstein Veblen og George Simmel. Ja, sosiologi på 1800-1900-tallet. Så hvis vi legger en beundring her, så blir det mye til synlaterne, så gir det mer mening. For da har du grupper der det er høy beundring, som så på seg selv, som grupper som har et forbedringspotensial. De ser ut som de har mye mer sjanse for å, eller var mer kine på å begynne å bruke selvmordsangrep, enn grupper som var eldre, som hadde en sterkere tradisjon for krigføring, som var mer etablert, som hadde holdt på over lengre tid, som grupper i Afghanistan, Filippinene, IRA og ETA. Så til synlaterne med å legge inn den beundringsvariablen, så kan det forklare variasjon som tidligere ikke helt har blitt gjort redd for. Og det som også taler i favør til dette, er at studier som ser på gruppe alder og det å begynne å bruke selvmordsbombing, finner at det er mer sannsynlig at grupper begynner å bruke det til yngre de er. Og til yngre enn er, til mindre erfaren har en, og til mer sannsynlig, så, som jeg sa, det er det at de beundrer andre grupper, eller ser på andre grupper som modeller og prøver å imitere dem. Litt sånn som for eksempel, hvis du driver med idrett, du ser på noen som er skikkelig god, du tar kanskje da og begynner med deres vaner, ser på deres tenksett, etc. for på en måte å prøve å bli like god som deg. Eksisterende forklaring på det aldersfunnet er at organisasjoner blir mindre fleksible over tid, og at det blir vanskeligere for dem å skifte praksis. Og det er jo for så vidt kanskje sant, men det forklarer ikke hvordan senere grupper i Afghanistan for eksempel da begynte å bruke selvmordsangrep på 2000-tallet. Igjen, jeg synes det på argumentet har problemer, og fordi hvis en hadde viljen til å bruke det, så tror jeg ikke at alderen hadde hatt noe imot. Jeg tror alderen heller gjør at de ikke vil, enn at de ikke kan, for å si det sånn. Så hypotesen er egentlig dette, at gitt at det er informasjon om taktikken, og at de har tro på at de også kan få det til,
så tror jeg jo større grad av attributtlighet med referansegrupper, som i dette tilfellet vårt i 90-tallet er Hizbollah, jo mer tilgjengelig var grunnlaget for å skape en lokal forankring. Men jo større beundring for referansegruppen har, jo mer sannsynlig er viljen til forankring. Og det er den viljen jeg kommer til å argumentere for, eller tror, er viktig for å forstå hvorfor den har spredt seg til noen grupper og ikke andre. Til høyre, eller kanskje til venstre for dere, så ser dere på en måte en 2x2-modell der bare ja, begrepene er litt spesifikke, så ikke tenk på det, men der det er høy beundring og høy likhet, og høy beundring og lav likhet, der tror jeg er teorien da, eller hypotesen, at det er mer sannsynlig at grupper begynner å bruke det, mens hvis du ikke har beundring, så er det mer sannsynlig at du enten ikke reagerer i det hele, eller at du til og med begynner å gjøre noe spesifikt for å distansere deg fra den type grupper. For øyeblikket så er jeg i prosessen med å utforske om den mekanismen faktisk er gjeldende, og hva om noe det faktisk har å si. Ja, og det kan dere lese av doktorgraden for å finne det av når den kommer ut. Med det så tror jeg har brukt mine 40 minutter. Så da gjør jeg ordet tilbake til Truls. Ja, tusen takk for det, Ellen, og tusen takk for en veldig god og grundig presentasjon. Det er jo nå åpent for spørsmål, så det er bare å sende inn i chatten. Og mens vi venter så har jeg noen spørsmål vi kan ta, Ellen. Jeg får lurt litt på, du var litt inne på det, men altså i Syria og Irak for eksempel, altså man ser jo der har det vært veldig mye selvmordsangrep. Eller bruk av det, og så ser man jo at det er ganske stor forskjell mellom gruppene og så mellom land da, så det har vært veldig mye mer i Irak enn i Syria for eksempel. Og så har det jo vært, i Irak har det vært ekstremt mange selvmordsangrep sånn i forhold til, og du var litt inne på da, og så er det jo ISIL og tidligere når det heter Al-Qaida Irak og ISIL og i ulike varianter som har stått bak veldig mange av de. Så er det noen andre aktører da, som har stått bak noe av det, men det er veldig dominert av ISIL og selv Nostra-fronten, som jo var delvis alliert, da, eller ble grunnlagt da, av ISIL og Al-Qaida Irak og springer ut fra det samme nettverket. De brukte jo selvmordsangrep innledningsvis, og så gjorde de litt mindre av det da. Jeg vet ikke hvordan det ikke har spredt seg i noe særlig grad når det har vært så historisk høyt akkurat der, og det er ganske andre like grupper da, det spørs litt hvordan du definerer det da, selvfølgelig ideologisk. Men jeg vet ikke helt om hvordan det passer inn i modellen din, eller om du har sett akkurat noe inn i de gruppene og i de casene der da. Jo, det er kjempeinteressant, for du kan se det, du ser i de casene, så ser du en lik dynamikk også fra 80-90-tallet til 2000-2010, der det er et skifte fra shia-muslimske grupper og bruker det til at det går over til å bli primært sunni-muslimske. Og i andre kontekster, sånn som Egypt, så ser du at det blir brukt av for eksempel Al-Qaida, mens grupper som har ideologisk grunn i det muslimske brorskap, sånn som Hamas for eksempel, som også har brukt selvmordsbro ofte, de bruker det ikke. Så det er også variasjon innenfor forskjellige typer islamister. Og der tror jeg det blir på en måte neste steg, og der har jeg mest, holder jeg mest en knapp på forklaringen av en som heter Benjamin Acosta, som går ut på at når et angrep blir sterkt assosiert med en viss type gruppe, så blir det et signal om at du tilhører den grupperingen, eller den ideologiske retningen. Og for å ta da for eksempel i Egypt, der ble det et statussymbol for både Al-Qaida, det ble et statussymbol for IS, mens i de tilfellene der de muslimske brorskapgruppene eksisterte samtidig, som var sånn ca. 2015-16, så ser du at de aktivt distanserer seg fra det, de sender ut kommunikere som sier at de ikke stiller seg bak dette. Så jeg tror variasjonen innad kan beskrives i at det er ulike, altså det er statushierarkier der også, og det blir assosiert med visse typer grupper som kanskje på utsiden, vi kan si ok, alle er islamister, men åpenbart på innsiden der er veldig mye forskjeller, og de er selv kine, for de har jo åpenbart en veldig nyansert forståelse av seg selv, og det har også publikum som ser på dem i egen kontekst, en interesse av å bruke den taktikken litt sånn instrumentelt innenfor det rammerket. Ja, for det er også det at det publikum er kanskje varierer litt mellom de gruppene, altså de lokale gruppene og IS Al-Qaida. Men det er også kanskje mulig å se på en måte at det er på grunn av
styrkeforholdet mellom de konkurrerer med, da, og altså både andre opprørsgrupper og selvfølgelig motstanderen. Da Al-Qaida Irak begynte å bruke det mye i 2003-2004, så var det jo over 100 000 amerikanske styrker i Irak, og Al-Qaida var jo egentlig ganske svake i forhold til de andre gruppene. Det gjaldt jo Nusra-fronten også innledningsvis, da, så ble jo de litt større etter hvert da, og fikk litt mer, jeg må si, noe med folkelig støtte, og det er vel ikke alltid at selvmordsangrep, det som du var litt inne på, da, så er det litt avhengig av hvem du skal appellere til, da. Men det er jo ikke alltid at selvmordsangrep er så veldig, nødvendigvis får så veldig mye støtte fra lokalbefolkningen, og jeg vet ikke om du har gått inn på hvem, altså aktørene, altså hvem som står bak selvmordsangrep, da, for det har jo ofte blitt sagt, i hvert fall sånn, at det er veldig mye, altså for IS sin del, da, det er fremmedkrigere som kommer, som ikke kan bruke det så mye annet, og sånn på at det er kanonføde da, og som blir brukt. Og selvfølgelig var det jo sånn at disse gruppene som, for Irak og Syria i konteksten, så var det de grupper som hadde fremmedkrigere som nyttet selvmordsangrep. Men det passer jo selvfølgelig ikke så bra i Palestina, for eksempel. Da. Jeg vet ikke om du har sett så mye på akkurat det med altså, hvem det er da, som har utført selvmordsangrepene. Jo, det kommer jo dukke opp støttestadig det i litteraturen, og det bekrefter egentlig bare det du sier. Det er ekstremt mye variasjon på forskjellige, gjennom både tid og sted. Så du har sånn som for eksempel eksempelet fra Irak, da, ISI, på, ja, mellom 2005-2010. De var det fremmede krigere som kom inn og ja, var ubrukelige. Til og med til selvmordsangrep ble de sett på som relativt vanskelig å bruke. Mens og sånn så ISIS etter 2014 hadde jo vært berømt for å ha lenge lister med folk som ville utføre, men der var det jo kø om å få lov. Basert på data fra Palestina så har det blitt sett på som at aktørene som, eller individene som har lyst til å utføre dem, de ser på det som en investering i fremtiden, så de ønsker å gjøre tilstanden bedre for ungene sine, så de ser på det som et offer av seg selv for det. Mens i andre, Pakistan for eksempel, jeg mener det er det landet som er kjent for å ha de mest udugelige selvmordsbomberne, der de på en måte de blir tatt inn fra gata og gitt en vest og sagt indoktrinert, og så blir de bare sendt av gårde. I andre, og med IS har jo spekulert om det har vært brukt forskjellige narkotiske stoffer. Det er jo vanskelig å si. Det er samme, tror jeg, har vært spekulert i både Pakistan og Afghanistan. Så ja, motivasjon er en ting, grad av frivillighet og en annen ting. Det varierer, og det har det alltid gjort sammen med Japan, som vi var inne på. Der de tidligste offisierene som ble spurt om utfra selvmordsangrep, de ville jo ikke. Men så ble det jo bare mer og mer innarbeidet i på en måte en slags ja, i deres ideologi, det var det for så fast før også, men det var også all slags type sosiale press. Altså, hvis du ikke går og gjør dette angrepet, så spør jeg kompisen din, så velg. Ja, det er mye. Og bare samme i forhold til bakgrunn og sånt, så er det jo også kanskje fristende å tro at det er de som er fattige eller kommer fra ja, uprivilegert bakgrunn som typisk sier seg villige, men der også har det vist seg, og dette har nok igjen, dette er noe som forandrer seg over tid, men en studie som ble gjort mening rundt i 2010 viste at det var typisk ganske velutdannede folk som meldte seg frivillig, og som ble brukt av gruppene, selv om landene der det ble brukt i var typisk fattige. Og argumentasjonen til de som skrev denne artikkelen var at i fattige land så har du insentiv til å bruke dem, men organisasjonen har interesse av å bruke smarte folk, fordi det er relativt komplekse operasjoner å utføre. Men ja, igjen, i Pakistan kan de bruke hvem som helst, så det varierer. Ja, hos IS var det jo sånn, når du ble registrert av fremmedkrigere, så måtte de fylle ut hva de ville gjøre, da. Kunne jo krysse om du var selvmordsbomber eller ikke. Så det har du også mye data på det også. Du viste jo oversikten over læringssyklusen og denne prosessen da, med institutionalisert for selvmordsbombing hos IS. Men fikk du noe inntrykk for det, selvfølgelig, du var inne på Al-Qaida Irak og IS, da har vi brukt dette her siden 2003. Jeg fikk noe inntrykk av, for det er litt masse, du gjorde feltarbeid ganske nylig da, for en sånn nylig periode, men har du noe inntrykk av hvor lang tid det tok før? Den syklusen, den organisasjonen du nevnte da, før den var på plass, har den eksistert der i lang tid, eller kom den mer på plass etter hvert? Det har jeg inntrykk av at den kom på plass etter hvert, men at det,
effektiviteten kom på plass etter hvert, men grunnstrukturen har eksistert over tid. Og jeg tror skiftet var rundt når Zarqawi døde, gikk fra Al-Qaida i Irak til Islamic State i Irak. Da var det en liten reorganisering, ikke husker. Og det, da ble på en måte det organisasjonelle grunnlaget for det som ble ISIS i etter 2010, det ble lagt. Og der hadde de jo en case, det ble veldig byråkratisk på den tiden oppe da, i Nord-Irak, som gjorde at det ble mange papirer. Så når da amerikanske aktivister gikk inn, så fikk de jo arrestert veldig mange, som gjorde at rundt 2009, 2010, 2011 så var det mange IS-folk i fengsel. Men det byråkratiet som du da ser starten på før 2010, det kom jo i full blomst når de fikk territorium. Så der hadde jo territoriet mye å si, så der de hadde på en måte viljen og intensjonen om å ha samme grad av effektivitet. Kanskje ikke med den type selvmordsbilbomber etc., for det var ikke nødvendig på den tiden. Men intensjonen var der før, så hadde de evnen til det etterpå. Både på grunn av territorium og ressursene de fikk når de tok det territoriet, og når irakiske hæren stakk, skulle jeg si, ble jakt vekk. Ja, nei, det er jo det også mitt inntrykk er da, jeg har på det. Men har du sett noe på, altså, på hvilken grad det har, hvilken graden av selvmordsangrep har variert over tid? Altså, for det er jo sånn selvfølgelig når de er svake og når de er mot militære mål, om det er militære kampanjer, om det er mot sivile mål. Og Al-Qaida hadde jo denne kampanjen hvor det var mye mot Shia. Sivile mål, liksom de fikk mye kritikk for. Og det er jo også i hvilken perioder har økt, og jeg vet ikke om du har gått gjennom det og sett på en måte hva som er den situasjonen på bakken da, som i hvilken grad det har noe å si for bruk av dette? Ja, igjen så har det varierer veldig. Du har noen aktører som typisk går for mer harde mål i perioder, som for eksempel da IS fra 2014 til 2017. Sant? Da var det mest brukt med militærmål, for det var den konteksten det var i. Når de opererte som en undergangs, eller hadde mindre grad av territoriell kontroll, og prøvde å skape splid, så var jo det noe Zarqawi så på som et middel for å nå det målet på den tiden, så da var det mer brukt mot sivile. Det som jeg nevnte i presentasjonen, den både taktiske og strategiske logikken, den varierer så voldsomt fra plass til plass og tid. At det er vanskelig å se noe generelt. Sånn som Boko Haram også, for eksempel, har jo for det meste brukt mot sivile mer enn militære mål, mens i Egypt, så ja, der ser du en blanding. Det varierer, det går opp og ned. Selve kvantiteten, hvor mye som blir brukt for meg, virker som en funksjon av hvor mye infrastruktur og territoriell kontroll de har, hvor mye folk som åpenbart er medlem i grupper. Du trenger jo litt personell. Hvis en skal sende 100 mann ut til å dø. Mens akkurat målutvelgelse, ja, det virker som bare det gruppene synes er smartest, basert på den informasjonen de har på den tiden. Noen ganger har det i ettertid virket som det var en god idé, andre ganger litt mindre. Ja, det er ikke alltid det er like gjennomtenkt, men det er jo også varierer jo med situasjonen da, om det er mange amerikanske styrker eller andre der de slåss mot da. Ja. Og så er det, jeg vet ikke om du har sett, altså IS som sagt, de brukte jo, som du var inne på, de brukte jo selvmordsangrep på veldig, veldig mye da, på industriell skala. Oppfattet du, må si, feltarbeidet til andre steder, at da på en måte ble noe mer interesse blant andre aktører for å bruke det, eller var ikke det noe sånn, altså bare at det ble diskutert da og snakket om, eller om det ikke var noe som hadde noe så mye å si, at de brukte det? Ble det større interesse for bruk av det andre steder? Mitt inntrykk er at interessen ble ideologisk sett smalere, men geografisk sett bredere. Litt det samme som ser med når Al-Qaida begynte å bruke det, og at du ser taktikken sprer seg med ideologien. Så det blir ikke forankret av nye plasser, det har blitt forankret av de som allerede synes det er en god idé, gjør det. Og det mest interessante casen der med IS er at faktisk, apropos Filippinene, den plassen som er rart at de ikke begynte å bruke det på 80-90-tallet. Der begynte de nå nylig, veldig nylig. Siste, ja, hvem er nå, 2022? 7 årene ish, så har det skjedd sånn sporadisk angrep der, etter at IS tok av Irak. Og det er etter så jeg husker to grunner. Det ene var at noen lokale begynte å eksperimentere med det, da hovedsakelig med bruk av kvinner.
Det har vi sett andre plasser. Og det andre var direkte at folk på Filippinene ble medlem av IS. Og igjen da, den forklaringen med at taktikken da blir omtatt et symbol på å tilhøre den gruppa, synes jeg er ganske overbevisende på hvorfor de da girer seg på å bruke det. Men kan jo også, den må jo se på insentiver og sånn, selvfølgelig, på hadde de i det hele tatt bruk på det for Filippinene før, og har de nå fått mer bruk for det, derfor de gjør det. Men i hvert fall basert på, det har ikke blitt gjort mer research på den casen, men på det jeg har lest, så virker det som at insentivene har vært relativt stabile, men at det er på en måte meningen til taktikken som har forandret seg da. Og de som tok den i bruk har byttet til IS. Ja. Vi begynner jo å nærme oss slutten her, men det er jo tid til flere spørsmål, og jeg har også, kan også komme med flere spørsmål her. Så. Det, men jeg lurer på oss for det, din, altså din avhandling, din doktorgraden din, det handler jo på, det er jo om selvmordsangrep og hvorfor de ikke har spredt seg, men det er jo kanskje da også mer liksom på innovasjon og spredning mer generelt, da, som jo er en sånn, måtte vi omtalt innenfor terrorismeforskningen, da, og man sier ofte at terrorister ikke er sånn gode på innovasjon, og mer på imitasjon, og at det er mye sånn, det er konservative. Jeg vet ikke helt om du har det du har sett på, hvordan det forholder seg til på en måte den litteraturen der allerede, eller hvordan det spiller inn, og om du på en måte, du, det er jo selvfølgelig litt sprikende da, for det er jo ikke så stort fenomen, men hva slags egentlig, hva er det som gjør at noen er innovative og andre ikke er det, og om det sier noe til den bredere litteraturen da, innenfor terrorforskning? Ja. Ja, det er jo egentlig litt interessant, for insentivene til å være innovativ kommer jo når du er ekstremt i undertall, eller sånn at du må finne på noe nytt. Men evnen til å være innovativ, den kommer når du egentlig liker ganske godt, da, når du har territoriell kontroll. Så det er litt sånn motsetninger der. Men det jeg har sett er egentlig at ja, det er relativt, det spørs hvordan du definerer innovasjon da. Det er to måter å se det på. Du kan se på det som en radikal, et radikalt avvik fra det som allerede eksisterer. Noe som det har blitt argumentert at for eksempel Hezbollah sin selvmordsbilbombing i 1983 var, det kan diskuteres, for det var jo brukt av aktører før det også. Sørøst-Asia, venstre-radikale grupper, anarkister. Men måten de gjorde det på da, kan bli sett på som en radikal innovasjon. Så har du noe som heter incremental innovation. Der det er mer du jobber med den teknologien som allerede er, så forbedrer man gradvis. Sånn som jeg ser det, så er det det IS har gjort i mellom 2014 og 2017. Og det er det som er vanligst da, blant terrorgrupper basert på det jeg har sett. Så ja, hvis vi definerer innovasjon som noe som er radikalt nytt, så vil jeg si at ja, nei, det er sjelden det skjer, men når det skjer så har det ganske stor effekt. Jeg kan også se på 9-11 bruken av fly på suksessfull måte. Et annet eksempel på det. Men det som skjer veldig, veldig ofte er jo bare små inkrementale forbedringer på eksisterende utstyr. Og hvis vi definerer innovasjon som det, så er det noe, det vil jeg si, sånn bread and butter for terrorgrupper. Ja. Det har vi jo 5 minutter enda, men jeg tenkte kan jeg avslutte med å spørre deg litt om det, si litt om feltarbeidet ditt, og hvordan du på en måte har gått fram, det, hvor mye det går an å si om det. Men når du har vært hos i og hvordan du gikk frem for å få kontakt med IRA og andre som du har hatt feltarbeid hos? Ja, det var veldig ulikt. Først og fremst må jeg bare si det, at det Palestina-feltarbeidet, det gikk jo ikke. Men jeg fant ut at ja, det var covid, så Israel var stengt. De jeg ville snakke med var ikke i Jordan. Så fant jeg ut til slutt at de var egentlig ikke i Palestina heller, de var i Libanon. Så det får jeg spare til den gangen. Men i Nord-Irak, det var også under korona, så jeg hadde reiseforbud fra universitetet. Da var det en bekjent, Vera Mironova, som hadde en forskningsassistent der, som jeg ble satt i kontakt med, som jeg da fikk brukt til å utføre intervjuer på mine vegne. Så vi hadde vel kontakt omtrent i et år før selve arbeidet begynte, der vi diskuterte prosjektet veldig mye og fikk liksom en felles forståelse for hva det var jeg ville prøve å finne ut av. For han her har jobbet mye med journalister og sånn, så det var typisk. Han hadde allerede en idé om hva jeg ville ha, så det tok veldig lang tid å dekonstruere hans forventninger om hva han trodde jeg ville ha, og få han til å stille de spørsmålene jeg faktisk hadde. Så det jeg gjorde med det, da var det på grunn av det veldig sensitivt tema, og de med intervjuet var
ja, vi ville ha de helt 100% anonyme, så gjorde vi ikke opptak. Vi tok veldig detaljerte notater på arabisk, og så oversatte jeg i etterpå. Det var der, og kjapt om Irland. Der kjente jeg ingen på forhånd. Jeg bare reiste til Derry, for jeg, ja, det er jo en kjent republikansk høyborg, det. Bodde oppe i Craigan, som er liksom mest republikansk område. Hang rundt omkring, snakket med folk, forklart hva jeg holdt på med, og da var folk noen positivt innstilt til å være sånn, ja, jeg kjenner noen, du kan snakke med dem. Og over tid da, så fikk jeg kontakt med folk både der og Belfast. Men trikset sånn som jeg har erfart, det er bedre å bli introdusert enn introdusert seg selv, så det var på en måte å skape platene da, der folk kunne gi meg folk. Ja, nei, det er også et veldig spennende feltarbeid, så jeg registrerer ikke flere spørsmål, og vi har jo 2 minutter igjen, så da tror jeg kanskje jeg benytter anledningene til å takke Ellen Tvetterås for et veldig spennende foredrag, og NUPI og konsortiet for god gjennomføring og god organisering av dette seminaret, også for publikum for at dere deltok, og så er det vel bare å ønske god sommer til alle, så ses vi igjen til høsten. Så, ja, takk for meg. Takk for at jeg fikk komme.